Vel, nå hopper jeg over på akkurat det der som viser sviping. Jeg har jo, jeg tegner da altså profilene av jernbaneskinnene. Og hva jeg holdt på med her, det jeg liksom, ja, jeg bare vrei de og senka de ned sånn jeg får de omtrentlig riktig. Og så finner jeg da en, det som heter en 3D-spline. Og da kan jeg bare si at jeg vil snappe til flate, og da snapper jeg til kartet og velger da noen punkter her, og skal vi se, her gikk jeg bare en tilbake, men jeg bare snapper til noen punkter, og det kan man egentlig rett lett endre på etterpå, for da man kan gå inn på nodene. Og da kan vi låse for eksempel Z-aksen, og så kan vi flytte på de i X og Y etterpå. Det vil du kanskje se litt her nå. Da ser vi at vi kan bare skyve litt på de sånn. For da har jeg, ja, nå hadde jeg ikke låst X og Y, men den, og der ser du nede at jeg har låst Z-verdien. Og nå, du kan også si at du vil legge nodene inn på selve linja da. Det har du også muligheter til ved å trykke på en av de knappene helt nede på lokalmenyen der nede. Men i alle fall, da har jeg fått lagt den ganske bra. Og så kan jeg si at jeg vil svipe den langs den linja. Det som du så under der, det var bare 2D. Ifra et kart som jeg fant. Velger jeg de, og så sier svip langs den. Så hvis den ser da den på den måten her, så er den faktisk veldig riktig. Man kan jo da etterpå drive oss og løfte og litt sånn i nodene, hvis den ser at ting blir kanskje litt feil da. Man kan også, hvis den blir litt vridd, så kan man også sette på litt sånn twist, sånn at den linja lager en positiv eller negativ dosering da. Skal vi se, nå kommenterer jeg etterpå. Så ja, nå holder jeg på å vise hvordan jeg tegner på en firkant, tegner jeg da rett i kartet. Og jeg kan også da tegne på hekken som ligger oppe der. Men jeg kan også ta og si at jeg vil lage en blokk ut av den. Og så kaller jeg den da for beplantning, og så sier jeg OK. For hvis jeg gjør endringer inne i blokka da, da vil jo den endre på alle sammen. Vel, skal vi se. Det er vel det jeg holder på her. Nå er jeg inne i blokker, og jeg bare tegner på en hekk. Og så oppdaterte jeg den, da ser jo den sånn ut. Nå ble den faktisk litt vridd, for jeg vrei den inn i blokka. Så kan vi ta og gjøre sånn. Kan vi ta og så kopiere den opp sånn, og vi kan ta en til. Og så kan vi ta og merke alle de, og så kan vi kopiere de ut. Og etter bare noen veldig kort tid da, så har du ut alle de. Nå kan jeg etterpå kan jeg gå inn i blokka, så kan jeg legge på teksturer. Jeg kan legge på blomsterbed i midten, og jeg kan dandere det veldig fint. Her sånn ser du da at jeg har satt ut alle sammen, og jeg kan gå inn og så endre da på teksturer. Skal vi se, jeg vet ikke om du gjør det nå. Nå åpner jeg tydeligvis en annen tegning, og da skal jeg hente en tegning som heter ja, 16-mannsblokk. Det er en tegning som jeg laget for lenge siden, og den ser jo sånn ut. Hvis jeg setter på kvalitetsrender på den, eller det var vel kvalitetsrender, så så vi at den ble veldig mørk. Den var litt mislykka, så det var vel ikke helt meningen.
Nå samler jeg en del leier og legger de i leirfilter. Og den her kan jeg da bare passe på å legge over da på ja, det lager et nytt leir, og jeg kaller den for trikk. Og da ligger jo den innpå her. Og skal vi se. Nå har jeg bare gått tilbake igjen. Nå hopper jeg litt. Beklager, det her ble litt dårlig video, men jeg bare, den her er ikke redigert. Jeg bare kommenterer litt etterpå. Ja, her sånn, så ser vi jo da det inne på selve garasjen. Og ja, nå skal jeg bare vise hvordan du kan tegne på litt armering. Nå er det 40. Det er 42 år siden jeg gikk på Gjøvik ingeniørhøgskole. Jeg hadde stål og betong som hovedfag, men jeg har glemt. Men det lille jeg husker, det var at det var vel noe som heter 32. Du hadde altså noen forskjellige standarder. Det var 8, altså 16, og 20 og 32 eller noe. Så nå tok jeg bare å merke alle de. Og så merker jeg de på sidene, og så kan jeg si at jeg vil kopiere opp fem vinkler opprett der. Jeg kan bruke linjer fit-kopi eller linjer kopi. Nå brukte jeg linjer fit-kopi. Kopierte den opp fem stykker opp av for den avstanden. Hvis en skulle jobbe med det her, så må en jo vite litt hva en gjør da. Jeg husker også at det var noe som het at det skulle være overdekning, og da tror jeg det var 2 ganger diameter. Altså hvis de her er 32, så skal det være minimum 64 mm overdekning, hvis ikke jeg husker feil. Og det kom jo da an på om det skulle være tørt område. Hvis det er under havet, så skal det være enda større overdekning. Og det kommer litt an på omgivelsene da. Skal vi se. Nå bare sitter jeg her og prøver meg. Jeg vet at du har armeringa. Den skal jo armere for strekk og trykk, eller nedbøying. Så da vil jo en sånn plate vil jo bøye seg nedover. Og da er det viktig å legge armeringa i underkant da. Nå tegner jeg bare på, viser at du kan gjøre det også litt mer riktig ved å tegne på noen hjelpelinjer. Og så kan vi jo si at de hjelpelinjene, de skal ha en parallell da. Så hvis jeg sier at det er 32, så skal det være 64 mm opp til innerkanten der. Så da tipper jeg, da trykker jeg bare på den. Så trekker jeg opp, og så kan jeg gå ned på offset og skrive 0,0 64. Ja, det gjorde jeg. Nå ser jeg at alle de der, de kan jo faktisk trekkes litt lenger ut. Og de på høyre, de tror jeg lå veldig bra. Ja, de gjør vi ikke noe med. Mens de her, de skal løftes litt opp, så vi får den innenfor der. Ok, jeg hopper litt videre, og så sier jeg at jeg lager alt det her som en blokk. Jeg kaller altså det som jeg har tegnet opp. Da har jeg fått svipet det opp sånn. Så kaller jeg det for en armering. Og så har jeg passet på at jeg har huket insert at current location. For da lager den blokka, og da blir den stående igjen. Hvis ikke den hadde vært huka, så hadde den forsvinnet. Og nå kan jeg da ta og finne en linjer kopi. Så kan jeg si at ok, den armeringen der skal ligge da for
kanskje hver 20. centimeter bortover, og jeg velger 400 stykker. Og så trykker jeg enter. Da kom de bort sånn. Det ble jo altfor mange, så hvis jeg setter da på den, så nå tegner jeg også, tok jeg alle de andre sirklene som lå andre veien, og så går jeg de en tykkelse og på 1 meter. Vi setter heller minus 30 meter. Og da ser vi den kom bort. Vi kan rette den til minus 31 isteden. Vi kan gå på property, og så kan vi si minus 31. Ja, da fikk vi de omtrentlig. Sånn. Så kan vi ta en mirror-kopi av alle de. Ja, vi kan først legge de på et eget layer. Vi kan kalle det armering innover lengde. Og så si OK. Og så kan vi ta og putte de inn på det layeret, og så kan vi ta en mirror-kopi. Og vi kan ta mirror om bånd. Snapper vi bare til M til midten og holder skift inne, så kommer jo den opp sånn. Det var bare veldig enkelt om hvordan en kan tegne armering. Man skal jo lage bøyelister og lage de tingene, og det kan du også tilrettelegge i TurboCAD hvis du har greie på hvordan det skal gjøres. Men akkurat der er jeg blank. Eller jeg er ikke blank, jeg kan en del om det, men jeg har ikke noe opplegg for det akkurat nå, men det kan den enkelte lage veldig lett da. Her ser vi da gjennom armeringa, og vi kan jo se at vi kan vri rundt på den. Nå har jeg vel ikke noen skygge på, så du ser ikke skyggene, men hvis jeg bare trekker meg litt inn her nå, og så kan vi da sette på den. Og det vi også kunne gjøre faktisk, vi kunne jo bare sagt at alle de armeringene skulle ha en tekstur, sånn at vi hadde fått den der riktige teksturen med bølger og sånn bortover, så hadde det sett enda finere ut. Skulle lagt på litt sånne rustfarger, og så hadde det blitt veldig bra. Vel, da tenker jeg at vi sier takk for nå, og takk for at du så på alle de videoene her. Stopp.